Hallo YouTube, dette her er Barfar som dere alle kjenner. I dag er vi endelig tilbake med en ny video, og med facecam, og med overlay og alt sammen. Da spiller vi et spill som heter Skywars. Alene, jeg skal gjerne ha hatt den, men ja. I dag spiller vi Skywars, som sagt. Vi spiller på mccentral.net. Om jeg ikke tar helt feil, det er IP-en. Så er det mc-central.net. Ja, dere ser det. Det står i formen på webcamen, jeg tenker. Ja, helt greis ting å starte med. Jeg bare, i spawn her, så bare starter du med masse randome ting. Det kan være hva som helst. Du spawner i hvert fall alltid med full armor. Full armor og et sverd. Pickaxe er noe som du må kjøpe for å få, ellers må du ned til ticketet. Skal jeg bare lage meg en bue, før jeg stikker til midten. Jeg har et ironside, du kan selvfølgelig, man kan få, oi, what the fuck. Sånn, og så er det et kompass da, som piler, kan vi lage oss flere av. Og da fikk jeg den killen. Ok, greit, nå er det time. Som er bedre opp? Nei, det er det ikke. Ok. Jeg må kose til det her, skjønner jeg. Ok, greit. Der kommer det ikke noe vann. Der, ja. Ok, Kai. Hvor skal vi gå hen? Har du brukt den på en tweeten i sendes? Fuck it. Bye bye. Lol. Tør jeg deg der, ja? Ok. Delegg. Kom igjen da, kom igjen da. Å, jeg må konsentrere meg så hardt. Tilfelle en årskilt på. Og jeg ser en bil. Jeg må høre det sånn sinnssykt bra i headsetet. Jeg vet faktisk ikke om dere hører det på gameplay. Hvor er klønne sånn? Åh.
vil gjerne ha rustningen hans, da. Jeg vil ikke ha flere piler enn noe. Ingen det jeg trenger. Oh my god, jeg vant! Jeg vant. Beast. That was beast. Men noe, sånn som jeg spawnet med en enderpøl og en pickaxe, det kjøper du her, sånn pickaxe. Nå sparer jeg opp til den da, kjøper to enderpøls. For du må først kjøpe en, og så sånn, kjøper to. Skal vi se om det er noe med mange folk her, så vi starter litt kjapt. Der. Ja, 42 sekunder, men shit samme. Jeg har jo ikke noe skal jeg preke om, da. Til uka så blir det ikke akkurat mye streams, fordi da har jeg muntlig eksamen, og jeg har bare én skjerm der, så jeg orker ikke å... Nei, recorder, ja, kanskje det kommer nok noen Minecraft-videoer, så jeg føler for å recorde og sånn, men utenom det, så... Jeg er ikke sikker det ser stort, så vi ser om vi rekker å ta på korn. Nei, da feller vi. Ok, diasveld? Nei. Oh my god, så drittstøff. Det er hva man kaller drittstøff, det. Fikk eksempel til... Sånn. Vi har fem piler, vi har en bøtte med vann, vi har mat, det er den. Har vi to dia her? Nei, men vi kan mine to dia. Nei, den skulle bare stikke av, ja. Jeg vet hva, da driter vi det. Så bare stikker vi til midten så fort vi kan. Nei! Ah ja, det var en dårlig game. Men uansett, takk for at dere så på denne videoen. Utrolig kult at dere ville se på. Så ses vi snart i en ny video. Det var deilig å rekorde den egentlig. Så... Peace out, boys. And girls. Maybe. We don't know. Ser dere senere. Ha det.